Hei, jeg heter Pål Julius Skogholt, og jeg SVs ordførerkandidat i Tromsø. Still meg gjerne spørsmål hvis du har det, bruk kommentarfeltet, og hvis du ser dette på YouTube, så blir jeg veldig glad hvis du vil abonnere på YouTube-kanalen min. I fire år har Tromsø kommune eksperimentert med private tilbydere av omsorg i hjemmetjenesten. Nå går kontrakten ut, og vi avslutter det forholdet vi har hatt med de private. Og det er mange gode grunner til at vi gjør det. For kommunen så er det dyrere å bruke private tilbydere enn å gjøre det selv. Det er fordi at selv om timeprisen er den samme, så får vi tilleggsutgifter med fakturering, kontroll, tilsyn, og så videre, når vi skal ha private tilbydere. Men for de ansatte er det veldig mye dyrere å ha private tilbydere enn å ha kommunen. I Privatomsorg Nord så betaler arbeidsgiveren 2% av lønna inn til pensjon, mens i kommunen så betaler vi inn 15% av lønna i pensjon. Den forskjellen der, det kommer til å bety mye for sykepleierne og helsefagarbeiderne når de en gang skal gå av med pensjon. I tillegg så får jo Privatomsorg Nord betalt av kommunen som om de skulle spare 15% til pensjon. Kvalitet er kanskje det aller viktigste, sier mange, og det har de jo selvsagt rett i. Det vi vet om kvalitet er at i kommunen så har vi et godt avvikssystem der de ansatte rapporterer inn feil, store og små. Det bruker vi for å lære av det som foregår, for å utvikle oss videre. Vi vet ikke engang om Privatomsorg Nord har et skikkelig avvikssystem. Vi vet ikke hva slags læring de har. Det vi vet helt sikkert er at kommunen som skal ha tilsyn med tjenesten og som skal være sikker på kvaliteten, ikke har tilgang til noe avvikssystem og ikke kan si noe om kvaliteten. Det at vi ikke kan bruke den muligheten til å lære til å utvikle seg, er et stort problem med å ha en privat tilbyder. Og de som stikker av med profitten, de som stikker av med det som burde ha vært pensjonen til de ansatte i Privatomsorg Nord, ja, eieren av Privatomsorg Nord heter Helsepartner Nord-Norge. Eieren av Helsepartner Nord-Norge, eller majoritetseier der, heter Nord Small Cap Opportunities AS. Og til syvende og sist så eies dette selskapet av Ertvåg-familien i Stavanger gjennom holdingsselskapet Kamar AS. Det er de som stikker av med profitten. Det er de som stikker av med det som burde ha vært pensjonen til de ansatte. Og i SV så sier vi klart og tydelig, vi vil at våre skattepenger skal gå til god omsorg og gode arbeidsforhold for de som skal gi omsorg.